Jeg har kalt tittelen her «Veien videre for videre», men også partikkelakseleratorer I fortid og fremtid. Så jeg kommer også til å gå tilbake til videre selv, med da en kanskje litt mer teknisk fremstilling på dette. Og som jeg også ofte gjør I min bransje, så har vi litt flere språk, så mine slides på engelsk, men jeg vil prate norsk. Så jeg skal prøve å få med så mange som mulig, så jeg begynner relativt enkelt her med vi snakker masse om megaelektronvolt, gigaelektronvolt, GeV, TV. Og dette altså hvor hvis du har en partikkel som har blitt sett en spenning på 1 volt, akselerert av 1 volt, så har den fått en kinetisk energi på 1 elektronvolt. Og hvis du har 1000 volt spenning, har du 1 KeV, kiloelektronvolt, 1 million MeV, 1 milliard volt en gigatronvolt, og 1 billion volt en teraelektronvolt. Og de fleste kjenner til en enkel partikkelakselerator av denne typen her, av såkalt katoderør, hvor du har elektroner som blir sendt ut av en oppformet katode, så har du en potensialforskjell som tiltrekker elektronene mot anodene med tull I, så får du en elektronstråle ut. Dette en veldig enkel partikkelakselerator, som du finner I de gamle TV-apparatene våre. Typisk denne spenningen på noen titals, noen 10.000 volt. Og bare for å finne, snakke litt om hva var det som var grunnen til at ikke bare videre, men også andre prøvde å tenke ut hvordan skal vi få akselerert partikler opp til en veldig, veldig høy energi. Og Rutherford kjenner hans gullfolie-eksperiment, der han skjøt partikler mot en gullfolie, og så at de fleste gikk rett igjennom, mens noen gikk store vinkler, eller selv rett tilbake, som viste at vi hadde atomer. Men hans kilde til partikler var da en radioaktiv kilde, som sendte ut på tilfeldige intervall alfa-partikler. Og han var en av de som sa, jeg kunne tenkt meg en mye sterkere intens kilde med mye mer energetiske partikler, for da kan jeg virkelig studere materialet. Så det var Rutherford ønske til sine kolleger. Og det var mange som jobbet med å lage da, større og større kraftkvekslige partikkelakseleratorer, men da basert på det prinsippet at man har jord på et punkt, og så har man da en spenning, som katoderøret, en likspenning, eller litt mer avansert, hvis man setter på noen kondensatorer, noen dioder, og en vekselspenning her, kan man bygge opp spenningen, slik at her får man da mange ganger spenningen her. Dette såkalt Cockcroft-Walton kan få veldig flotte og kraftige akseleratorer, men du får ikke de høyere opp I noen millioner volt, siden du på et eller annet punkt har en potensialforskjell på da millioner volt mellom der du har ladet opp akseleratoren, og luft eller vakuum, og det vil sett bryte ned hvis du har en høyere spenning. Så en av Rolf Widerøes to virkelig store bedrifter var å overkomme denne fundamentale problemet at du kommer opp I veldig høy spenning som vil bryte ned luft. Og dette det beskrevet I hans seminale paper fra 1928. Så dette hans paper på linjær akseleratorer, ikke på betatron, som jeg vil kort nevne. Hva vi ser her? Vi ser en partikkelakselerator hvor partikler blir sendt inn her, blir akselerert her, og kan måles her. Det var bare et eksperiment her for å måle hvor stor energi det fikk. Og hans triks var at I stedet for å ha en like spenning med en katode og en anode, så hadde han jord på denne siden, jording på denne siden, og I midten, I en tvakuumrør, så hadde han
en metalltube hvor den hadde et oscillerende felt som svinger fram og tilbake med en positiv og negativ spenning med en stor frekvens I megahertz. Og det gjør at dette en metalltube, så når en partikkel kommer inn I metalltuben, vil den være skjermet mot felt. Feltet vil kun ses på det tilfellet mellom metall her og metall her, metall her og metall her. Og hvis da synkroniserer denne spenningsfrekvensen slik at du får riktig potensiale for å akselerere partikkelen din likt med akselert her, så må feltet svinge mens den skjermet. Akselert her igjen, kan du få tilfellet her to ganger spenningen som du setter på, fordi du bruker den samme spenningen to ganger ved at en viss betingelse oppfylt. Dette altså resonansakselerasjon med radiofrekvens. Dette var, det var en svenske som først hadde tenkt I disse baner, men han kom ikke helt fram med ideen og gjorde heller ikke den eksperimentelle demonstrasjonen. Det gjorde Rolf Widerøe, og her ser du hans måling her. Dette denne tuben hvor han satt på likspenningen, og dette hans eksperimentelle resultater som viser at totalspenningen en partikkel så var to ganger den spenningen som ble satt på tuben. Det han teoretisk forutsa, og det han målte. Så kalium fikk han 50 kiloelektronvolt ut av en spenning som var på 25 kiloelektronvolt. Det ikke mulig med de gamle metodene, med de elektrostatiske metodene. Og hvorfor dette så viktig? Fordi du trenger ikke da å begrense deg til to tuber. Du kan da ha den samme, eller eventuelt flere spenningskilder, med ikke veldig høy spenning, og bare ha så mange tuber du bare vil, uten å komme inn I problemet med elektrisk overslag. Så dette da den såkalt typisk videre type radiofrekvens linjær akseleratoren. Det radiofrekvens fordi det den frekvensen, det typisk megahertz opp til gigahertz, som gjør at vi kan lage ting. Og at da disse lengden da blir fra centimeter til noen tid til centimeter, den søysorden der. Senere akseleratorvarianter, da har man I stedet felt, radiofrekvensfelt, som står og svinger inne I metallkvaliteter, som du har vist her. Her har du en metallkvalitet, satt med fire, hvor du ser at radiofrekvensfelt står og svinger. Men prinsippet akkurat det samme. Du trenger et svingende felt, som en partikkel kan se akselererende her, akselererende her, akselererende her, akselererende her. Så prinsippet går tilbake til videre. Så dette radiofrekvensprinsippet altså han som diskuterte først, og det grunnlaget I all høyenergi partikkelakselerator I dag. Fordi du trenger ikke å bruke dette prinsippet for lineære akseleratorer. Som også sagt, så kan man I stedet la partiklene gå I ring, men prinsippet samme I for syklotronen. Så har man indikert her at man har en vekselspenning, som slik at en partikkel blir akselerert her, og så må feltet snu, akselerert igjen, feltet snu, akselerert igjen. Samme prinsippet. Og da kan man bygge syklotroner på den måten her. Og dette gjøres dag I dag. Oslos syklotron for eksempel, de akselererer partikler opp til 35 MeV ved hjelp av en radiofrekvensspenning. Men de virkelige kraftige akseleratorene, det synkrotroner. Det de som kommer opp I høyest energi I dag. Og den første som da videre også ga sine innspill til, var CERN-proton-synkrotron. Og her snakker vi om, den svær, men den kommer altså opp I 28 milliarder volt. En kinetisk energi til 28 milliarder volt. Og denne type akselerator på en måte enda enklere. Det man trenger magnetiske felt for å holde partikler I bane. Og på ett sted, noen ganger flere steder, men det ofte bare ett sted, så setter du da inn
igjen en radiofrekvenskavitet, hvor du har et felt som står og svinger frem og tilbake. Og så må du sikre deg med hvordan du bygger og synkroniserer felt og partikkelbevegelse, at partiklene alltid ser akselererende fase hver gang rundt. Så igjen, alt dette basert på ideen med radiofrekvens vekslende felt. Jeg skal da kort også nevne dette betatron-akseleratoren. Så han, det var da helt hans idé, selv om det han var ikke han som bygde den. Jeg skal ikke sakse så mye om den, fordi bare si at han også kommer frem til dette prinsippet med at for at den skulle fungere, for den basert på noe som ganske spesielt i akseleratorer, ikke elektriske felt, men tidsvendende magnetiske felt, som da gir en elektrisk felt via induksjon. Og han fant ut at for at dette skal fungere både fokuserende og akselererende, så må feltet der partiklene være en halv gjennomsnittlig felt som ligger over akseleratoren. Og som også har sagt, så har dette blitt brukt masse på sykehuset hans betatron-akselerator. Inntil de litt senere ble tatt over disse lineære radiofrekvensakseleratorer. Det som er sikkert er at det som har drevet partikkelakseleratorer og partikkelakseleratorteknologi fremover, det er partikkelfysikken. Det er her vi har et behov for å stadig pushe grensene, stadig bygge sterkere og sterkere, også mer og mer intense partikkelakseleratorer. Og en grunn er at vi studerer fundamentale krefter og partikler, og vi ser mønstre, vi ser at det er manglende byggestener, og vi skjønner at de er tyngre og tyngre, det vil si at vi trenger mer energi for å lage dem, og det gir oss det driver vi trenger for å, det er et driv for å lage sterkere og sterkere partikkelakseleratorer. Så her ser du hvordan tyngre partikler, dette er massen, har blitt oppdaget etter hvert som har fått bedre og bedre akseleratorteknologi. Og de største akseleratorene vi har lagd til nå, det er lineær akselerator. Den kom tidlig, selv om den var veldig lang. The Stanford Linear Accelerator. En 3 kilometer lang akselerator som går fra Åsene ved Stanford ned til nesten mot campus. 50 gigaelektronvolt. Mens LHC på CERN, den 27 kilometer i omkrets. Og her kommer vi da opp til dette TeV, 14 billioner elektronvolt protoner som kolliderer, som vi trengte for å finne Higgs-partikkelen. Så det er de to kraftigste i sin slag som vi har bygd til nå. Men før jeg går videre med noen flere kommentarer om partikkelfysikk, så minner jeg om det som alle har hørt, at partikkelakseleratorer, okay, de har blitt forsket fram for partikkelfysikk, men de er i bruk overalt i samfunnet. Det mest kjente bruken er jo i radioterapi, hvor nå til dags så bruker man primært elektronakseleratorer, kanskje en meter lang akselerator inni her, som gir deg 10 millioner volt, som du konverterer til røntgenstråling. Men i tillegg har du dette med mer og mer populært, og vi skal kanskje få et senter i Norge om noen år, forhåpentligvis, med protonterapi, eventuelt ioneterapi, hvor du da trenger mer avanserte akseleratorer, typisk kanskje en synkrotron eller en syklotron, som sender da protoner eller ioner direkte inn for å behandle kreftsvulsten. Men den fordelen er at de definerer energi mye mer presist. Så det er en annen vei hvor akseleratorer som er utviklet for partikkel- og kjernefysikk har kommet nytte i dagliglivet. Og andre eksempler er dette med lyskilder, altså veldig kraftige mikroskop for røntgenmikroskop, som du får ved å sende partikler rundt i ring veldig raskt, får du lys. Og det gjør det mulighet for å studere for eksempel proteiner, virus, vaksiner
og veldig mye som vi ikke kunne fått til uten flytteaksellator. Også for thorium har vi hørt i Norge at kanskje aksellatorer kan gjøre thorium mer sikkert. Tog på denne fra fjorets serie. Men tilbake til partikkelfysikk. Fordi vi har LHC, fungerer veldig bra. Vi har funnet Higgs-bosonene, men vi ønsker, og vi vet det ikke slutt der. Ta en liten avgjørende til partikkelfysikk, vi skal snakke mye om det. Det masse ubesvarte spørsmål som mørk materie. Kan vi finne indikasjon på andre krefter eller andre antisymmetrier som vi ikke har sett enda? Og da må vi må videre. Skal vi komme videre i partikkelfysikk, så må vi opp på neste energinivå for å få svar på de spørsmålene vi ønsker å få svar på. Og hvordan, da har vi jo tenkt på det som partikkelfysikere og akseleratorfysikere. Dette LHC i Genève. Vi kan gjøre forskjellige ting. Vi kan bygge en litt sterkere LHC, for det magnetene her, hvor sterke magneter du kan lage for å holde de ring, som begrensningen. Så får vi ny magnetteknologi, greit. Vi kan komme med faktor 2 høyere. Eller vi kan, med den samme magnetteknologien, kan vi komme opp en faktor 10 høyere for LHC. Men da må vi bygge en mye større ring, 80 kilometer. Det er mulig. Det er spørsmål om penger og en del andre ting, men det vil bli stort og dyrt, eller litt mindre med nestyrke, enda større. Så det er planer vi har, men som ikke har konkretisert, og som vil koste mye penger. Og igjen i partikkelfysikken, hvis vi skal gå videre og gjøre presisjon, så vi kaller presisjonskollisjoner, eller LHC er proton-proton-kollisjonsmaskin. Hvis vi ønsker å gjøre presisjonskollisjoner, må vi ha elektroner og positroner. Det kan vi ikke gjøre i ring. Da må vi ha en rett linje. Hvis ikke så mister vi alt for mye energi når det går rundt. Og da kommer vi tilbake, selv om vi har radiofrekvensteknologi, til dette som jeg nevnte i starten, at du får elektrisk overslag. For selv om feltet svinger, så kan ikke det bli større enn 100 megavolt per meter, før vi får overslag i metallveggene, og kan til og med ødelegge metallveggene ved å ha et felt. Så vi kan fortsatt da bygge disse TEV, altså LHC-skala kollisjonsmaskinene våre, men da må det bli veldig lange. Fra 10 til 50 kilometer, kanskje ligger noe sånt hvis LHC her, langs sjøen her. Det noe vi ønsker å gjøre, det noe vi tror vi vet hvordan vi skal gjøre, og håper å gjøre, men det vil koste mye penger. Og vi kommer ikke til å ta den avgjørelsen før vi har sett litt mer hva LHC har å by på. Men bare for å ta en kjapp animasjon på hvordan en slik... skal vi se. Jeg får til det. Der. Ja, det ikke noe. Den lyden trenger ikke være der, så det... Her ser du hvordan en slik maskine ser ut, hvordan elektronrymten kommer inn. Og så må vi gå gjennom igjen radiofrekvensprinsippet. Vi er stadig tilbake på radiofrekvensprinsippet. Men vi må da gå gjennom tiotall kilometer for å komme opp energien den trenger for å kunne kollidere i interaksjonspunktet. Så på et eller annet energinivå, man skal si hvor, det er et spørsmål om penger mye, så vil vi være begrenset av denne radiofrekvensgrinen hvis vi skal ønske å komme virkelig langt inn i fremtiden for partikkelfysikk. Så kan vi få sterkere felt, og det her først, nå i våre dager, at vi begynner å se på andre typer teknologi enn det Rolf Widerøe viste oss med denne radiofrekvensoscillasjonen, denne resonansakseleratoren. Og bare for å gi på tampen noen små innblikk i hva vi nå ser på, i parallell med å støre disse kjempemaskinene, er helt nye metoder å aktivere partikler på. Og det vi har sett mest på i bransjen de siste 10 årene, er dette med plasma. Et av problemene var elektrisk overslag. Du kan ikke ha et så sterkt felt inni metallkavitet, for da bryter feltet ned metallveggene.
Men hvis vi har en plasma med frie ladninger, så det materie allerede brutt ned. Og vi kan ha veldig høye felt, og vi vet at i plasmaer i hver instrumentserie så finnes det veldig sterke felt. Og nå, i bransjen nå, så prøver vi da å sette opp veldig sterke felt i en plasma, for eksempel, som veldig kjapt indikert i denne versjonen her, med at man for eksempel har en neutral plasma, sender inn, tenk at dette en elektroner som går veldig fort til høyre, at du følger elektronene, de kan sette opp en plasmabølge. Og det viser seg at vi kan kontrollere den bølgen, holde den stabil, som en versjon her, på 10-100 gigavolt per meter, som faktor 1000 ganger høyere, sterkere felt enn det vi kan få til med radiofrekvens. Så nå, først dette tiåret her, at vi har begynt å sette på mulighetene for det som kommer etter radiofrekvensteknologi. Man har fått store gjennombrudd, hvor man får 2 kilometer av denne linakken som vi så ved Slack ved Stanford. Samme aktivisjon som man gjorde fra her og hit, 2 kilometer, fikk man til å lage i en boks som var 1 meter lang. Så det sier noe om potensialet for disse nye akselerasjonsteknikkene. Så hvis vi skal summere det vi har vært innom. Alt som av høy energi partikkelakselerator som brukes i dag for partikkelfysikk, lyskilder og medisinske akselerator, det basert på denne resonans- og vekselspenningsprinsippet som Rolf Widerøe var den første til å demonstrere. Men det også en begrensning i ikke hvor mye totalspenning, men hvor mye spenning per meter man kan få. Det ca. 100 megavolt per meter. Og først og nå så vi ferdig med å se på nye akselerasjonskonsepter. Men vi ikke helt der at vi vet om dette faktisk kan erstatte radiofrekvensteknologi. Hvis det gjør det, så kan vi komme inn på en sånn ting at vi kan gjøre veldig sange eksperimenter i kjelleren på universitetet. Kanskje mye mer kompakte proton- eller partikkelterapisenteret. Men bare 10 og eksperimenter vil fortelle oss om dette mulig å gjøre med plasma eller ikke. Takk. Tusen takk. Da åpner vi for spørsmål, hvis Åshild også kan komme opp på scenen. Så åpner vi for at folk kan få stille spørsmål, hvis det noen som lurer på noe. Men jeg lurer på noe, jeg lurer på en ting. Hva tror du grunnen til at Rolf Widerøe så lite kjent i Norge? For jeg hadde ikke hørt om han før du tok kontakt, egentlig. Det vel ikke til å komme fra at det henger sammen med krigen. Det var en stemning etter krigen som gjorde det veldig vanskelig å akseptere noen eller noe som hadde med Tyskland å gjøre, uansett hva de hadde gjort der. Det det korte svaret på det. Og det vel ikke noen hemmelighet at fysikkmiljøet på Blindern var ikke spesielt begeistret. Der var det veldig mange som tilhørte motstandsbevegelsen og som var opptatt av at dette her var best å holde seg litt på avstand fra. Det noen flere som har spørsmål? Nei, men da sier vi igjen tusen takk til Åshild og Erik. Dere skal få en gave hver dere fra Realfagsbiblioteket. Nå innser jeg at jeg burde en annen type mikrofon, men du kan få den på den måten der. Og så gjør vi sånn, og så kan jeg ta dere hånda og takke dere. Tusen takk. Takk for at jeg fikk komme.